Godt, ja, og velkommen til Røsna til Østekommunen. Det det 30. april 2019, og jeg er ferdig at Jøgnen Genga funden, Bøyrasfunden, som er just godt. De som har hoved sett at det synes bedre inn i malene, de er ferdig inn av Bøyrae, Bøyrasfunder, og vi finner Bøyrasfunden i Jar, og så hanter de funder fra seg. Her kunne de så lese tilmelder og annet til fra nevnten. Fyrsta malet var så veien av Kajotøk og Øtjøn og Gøtta igjen. Og så tykker jeg Karste, så det heter Øtjø her, som taler han om. Det heter Øtjø navn og finnes jeg. Og navnene er den tja kommunene, melder til av veien og øyne vi Klovnastøy. Det heter vi til grunn til at Klovnastøy ligger i Øtjøn, og navnene er den melder sånn som Øsne til av Batilin og øyne Batilin vi Klovnastøy. Det er å si at det er vi klovnastøyen, og bare til vi klovnastøyen. Det er det øymalt samtidig. Så jeg har en mal som heter Karmar og Salen og Værsta for samtidig list. Det er sånn at for noen år siden kjente kommunen huset Jack Harle, som vi kallar, det er som ligger i midt i Norra Gøtta. Vi er til enda valg jeg bruker det til og til andre innenfor list. Og så gjerne har man arbeidet via Rotta og sånt ut, og en arbeidsbakker ved site, og planlagt hva man kan bruka til huset til. Og man er kommet her til at man melder til at dette skal brukas til en lista av folk av bostad, framsynningar høllig og listaverste. Og først og atøysene som vi skulle gjøre nå til å få hit og huset etter og skifte tætje og få vatten i huset. Vi har sett 300 kroner av i år til enda malet, og det var så en masse samtidig at det kom til vi. Så igjen var det egenjottene i mars 2019, etter en andre vittjer, en egenjottene på 8,3 millioner gått til. Og etter det aller meste av oss egenjottene er og arbeider som var på budsjettet i fjor, og fra gengiver om år. Men etter det som sagt en andre vittjer, og akkurat 84, og tatt lag som akkurat blekt. Ja, så kom vi til på at bare derfor jeg bare til Norra Gøtta. Det er en verskattland som er kost i langere tog her, men at det er gjerne akkurat derfor jeg bare til Norra Gøtta. Stort til å si at på grunn av det kostnader med ikke var 8,3 millioner, og så ble det derfor i november i fjor til 20,2, men det er tilbøyende kom inn så nærskast de 16 millioner. At når man vidtjør dette av fundet av lunch i jar, så var man samtidig med at her er noen ting som vi skulle kunne vågjere av er vi takk av støv, og tog det var bare samtidig med at man tok malig av skra. Og vi tog vi er, ja, vi kan ha noen vi skifter nærre av er vi takk av til på. Neste mal var så noensett marsnarkipan av matrikkel nummer 24S i Lårvøk. Til det er søgnet i Lårvøk, her er øyerne av 324S, ikke er ledger sin til at se som styrker frem av garasjene, så han øyer, så tar jeg øya, øker bilen stender av frem av garasjene. Men bør jeg heldig at det kan være sin til avhøpig at man legger mer av 30 styrker noen til man kommer kanskje fire innkøringsene til grannene. Men med alle tykker heldig til at vi kommer til øyerne av 324S, kan bruke, for løyve å bruke, og ikke fremme for det. Så gjennom vi har et VN-navn til Vinnestidsju i Gøttdalen, et annet VN-navn altså rett. Navnet er denne om alle tid at veveren inn av Vinnestidsju øyter vi Løydestein, og for Vinnestidsju så sted å øyte Vinnestidsju vi Løydestein. Navnet er denne om alle tid at veveren i Jannfjær vi fullfra veien fra Rundkarnsny og inn i Dalen øyter Dalsfjell. Det er å si at det betyr Vinnestidsju her inne som talan er om, at veveren som kommer inn her på et, og som kommer inn av stikket her, kommer øyta vi Løydestøyen. Løydestøyen er en støyner som laes den stikken her på et. Det er herfra navnet kommer. Og her så veveren som kommer jævnfjærer vi fullfører veien, kommer øyta dagsveve. Det blir så. Øyma samtidig, omfram til at vinnestikket kommer øyta, vinnestikket vi Løydestøyen. Sista mal av Skravars årsskapet for 2018, stekker hovedstålene, til å inntøkke nær 116,5 millioner, rakster utrøsler 4,4, rente utrøsler 900,000, og utrøsler rentestol 1,3 millioner. Det gjør oss at det er ørsløyd etter retter på 32,9 millioner.
Vi gjør det ulla over til snakja for 3-4 gange 5, og så vil det hette at det er lov utslett på minus 12,6 millioner. Vi galt om 5,1 millioner i avdrottet, vi tar omgang netto skuld, men vi tar netto av 1,6 millioner i 2000 vi har slått til snakja. Det er mest skjer at hvis vi har hatt opp med en avløkning, så kan Øster kommunen teka og et lån på 130 millioner eller her eller i morgen for jeg kom opp altså avløkningen der som kommuner alt også. Så vi tar om nekka raser om, men til nekva rydløver og større rydløver fra. Det er også en masse samtidig at det går under. Vi får ikke nevne det som alltid til at gå til den fyrtjen rådskap. Annars vil rådskaper og rådskaper lagt ut av hjemmesynene nå første dagen, og så er de velkomne for inn der. Hjemmesynene og hittja rådskap til Jørgen. Annars som alltid, jeg har den ekkert spørninger eller vimmerkinger, så er det velkommen at ringe eller skrive til dere, og vi skal svære etter beste før. Jeg vil gøre det altså. Takk for det.